Velkommen. Vi skal i denne filmen se på grenseverdier. Grenseverdier bruker vi når vi skal studere hva funksjonsverdien f av x blir når x går mot en spesiell verdi. Og dette er et veldig nyttig verktøy i forhold til funksjonsdrøfting. La oss se på en funksjon. Vi tar funksjonen f av x lik x i annen minus 4 delt på x minus 2. Denne ser egentlig ganske uskyldig ut, men legg merke til nevneren her sånn. Her ser vi at vi fort kan få 0 i nevneren, altså at vi deler på 0, når x her er 2. Og det er i slike tilfeller det kan være nyttig å bruke grenseverdier for å studere hva som skjer. Og det vi skal finne ut her nå er hva skjer når x nærmer seg og kommer veldig nært opp mot 2. Vi kan sette opp en liten tabell her. Jeg setter opp x, og så kan vi sette opp funksjonsverdien f av x slik. Så lager vi den ganske liten, den tabellen. Jeg setter inn 3 verdier. Det som er interessant her, det er også å se når x er 2, hva blir funksjonsverdien da? Og da ser vi deler på 0, så her kan vi ikke si noe, så den er udefinert. Men vi kan studere hva skjer med funksjonsverdien når x blir veldig nærme 2. Så hvis vi setter inn 1,99999 og så videre, er sånn, hva skjer da? Og da ser vi at hvis vi setter dette inn i uttrykket, så får vi noe som er veldig nære 4. Vi får 3,99 og så videre, avhengig av hvor mange desimaler man putter i. Tilsvarende så kan vi sjekke for verdier som er litt over 2. For eksempel 2,00, og så mange null man vil. 1, for eksempel. Og gjør man det, så vil man få at funksjonsverdien er 4,00, og så blir det mange, men den nærmer seg 4 ovenifra, mens har vi x-verdier som er mindre enn 2, så vil funksjonsverdien nærme seg 4 nedenifra. Så vi har et eller annet punkt her sånn som er veldig interessant, og vi kan ikke helt si noe om funksjonsverdien akkurat i det punktet her, men vi vet at hvis vi plotter funksjonen, så vil vi veldig tett opp til det punktet her ha en kontinuerlig og fin funksjon når vi øker x nedenfra og opp mot 2. Tilsvarende så vil vi også ha det samme tilfellet hvis vi nærmer oss x lik 2 ovenifra. Men vi kan altså ikke si noe om x lik 2 og hva funksjonsverdien er da. Når vi har slike tilfeller som det, så skriver man ofte lim. Og lim står for limes, latinsk, og det betyr grense. Og da skriver man x går mot 2. Altså lim, og så skriver man under lim, x går mot 2. Og da ser vi at da kan vi skrive lim f av x, slik, altså grenseverdien til f av x, den går mot 4 når x går mot 2. Så det er måten man skriver dette her på. Og mer generelt da, så kan vi skrive at lim x går mot lille a for f av x gå mot store A. Så det er måten man skriver på det i formelsamlingene. Så her snakker vi altså om en grenseverdi. Vi ser på hva funksjonsverdien blir når vi nærmer oss en eller annen verdi for x.